TV2-nyhetskanalen. Jens Stoltenberg har nylig sendt ut en pressemelding der han presiserer at Taylor Swift-sangene tilhører datteren Katarina. Derimot velger han å ikke kommentere videoen «How to do the Gangnam Style», som ifølge ryktene MacBooken skal inneholde. På samme tid ble innholdet i en hemmeligstemplet legejournal publisert på nettstedet Wikileaks. Ifølge denne legejournalen ble Senterpartileder Liv Signe Navarsete tvangsinnlagt på akuttpsykiatrisk på Gaustad etter en svært uheldig episode. Som media har valgt. Hvis jeg skal bli forstått, så må jeg knatte inn og inn.